Vi er på Straume idrettspark på Sotra og er klar for kampen mellom Øygard og Valestrand-Gjelvik. Valestrand-Gjelvik er litt svekka i dag. Kaptein Torgeir Ruud ute med skade. I tillegg så mangler de den raske kantspilleren Jonas Hauge og superbacken Vegard Mjelstad. Kanskje derfor trener Jo Solberg ser litt spent ut før kampen. Pål Tufta, Øyvind Tysse står med ballen og skal sette i gang denne kampen. Valestrand-Gjelvik ligger før kampen 3 poeng framfor Øygard på tabellen. Og Øygard vil jo satse alt på å ta igjen dette forspranget. Spørsmålet blir farlig her nå da for hjemmelaget. Passerer 8 minutter nå. Ballen kommer inn i feltet. Vi får ikke klarert under der, og ballen er inne. Og dommeren har annullert. Og vi ser det igjen. Det ser ut som han annullerer for armbruk. Ja, det kan vel gjerne diskuteres. Kom utspark her. Det er heimelaget Øygard som har hatt et lite overtak i første 10 minutterne. Her kommer de igjen. Ja, kan det bli farlig nå da? Kommer de på kanten. Og så er det skåring, og denne gangen er det godkjent. Øygard leder 1-0. Og det er spiller nummer 10, Mats Aarhus Fjelstad, som gir laget sitt ledelse. Og det var et fint angrep av heimelaget. Ja, har vel en liten henste her på Øygard-spilleren. Men Are Bryn vinner ballen igjen. Får du lagt inn i feltet da. Trygve Nilsen! Ja, der er det utligning! Trygve Nilsen lobber ballen fint over keeper. Og det står 1-1 i idrettsparken på Straume. Det er et fint mål. Vi ser det en spiller der som jogger ut ifra offsiden, men han er ikke med i spillet. Og det er veldig bra av Valestrand-Gjelvik. Vi ser det igjen her. Kommer Trygve Nilsen og når ballen i god tid før keeper og får lobba ballen i mål. Og det står 1-1. Ja, da kommer de på kanten igjen her. Skal vi se hva som kan... Ja, det blir farlig igjen, og det er... Åh, glimrende redning av Robert Eikeland. Så får vi et skudd her da. Åh, like utenfor, og det blir hjørnespark. Vi ser det om igjen, og det er igjen målskårer Fjelstad som på ballen der. Og så redder keeper Robert Eikeland. Lang ball fram. Skal vi se, Reinar Nygaard. Reinar Nygaard kjemper til seg ballen. Og da Trygve Nilsen igjennom! Åh, lurer litt grann for sent. Ja, der er det pause på Straume idrettspark. Det står 1-1. Det er vel Valestrand-Gjelvik som har størst grunn til å være fornøyd med det resultatet. Nå stoler vi på deg, Robert Eikeland. Her kan bli et farlig frispark. Kommer skuddet her. Åh, det er like utenfor. Like utenfor. Ser det om igjen. Og ballen skrur utenfor. Og det står fortsatt 1-1. Ja, blir det farlig å komme inn i feltet. Der får vi rydde unna. Ja, da får du på skuddhold der. Åh, det er et stolt på skudd. Pang, så er det i stanger bak Robert Eikeland. Og han tar returen. Glimrende. Der var det nære på. Ja, Trygve Nilsen får med seg ballen der også, ja. Glimrende. Evi, har du rom på kanten her? Sett opp farten din, Trygve Nilsen. Skal vi se her. Han kommer seg rundt og innover mot mål. Og Pål Tufta! Det er i skudd i tverrligger. Pål Tufta. Der var det nære på at Valestrand-Gjelvik kunne gå til ledelse. Vi får se det om igjen. Vi ser her Trygve Nilsen, et glimrende raid på kanten, og kommer seg rundt og legger tilbake til Pål Tufta, som banker ballen i treverket. Og det står fortsatt uavgjort. Det hadde vært fantastisk å sette den i nettmaskene fra Pål. Han er altså bare 16 år, Steffen Skålevik. Han har skåret 4 mål hittil i sesongen. Blir byttet ut mot Mats Aarhus Fjelstad, som skåret 1-0. Tommy Myksvold, Øygard sin kaptein der. Har spilt en solid kamp på midtbanen til Øygard. Passerer vi 75 minutter.
kommer et farlig innlegg her da, fra kanten, og vi er... Å, da er vi på hele Valdstrand, og da er det 2-1 til Heimelaget. Og det var... Det var Christer Lund som putta ballen i mål, og det var et fint angrep igjen ifra Øygard. Vi ser det i repetisjon her. Tar ned ballen glimrende i feltet og drar av forsvaret til Valdestrand, og det er bare til å banke ballen bak Robert Eikeland. Ja, Trygve Nilsen er av forballen med seg igjen, altså. Trygve Nilsen bruker farten sin. Og så er det Øyvind Thomassen som skyter! Å, i stormen! Å, nærmere kommer du ikke, Øyvind Thomassen! Å, det var synd! Ballen smeller i stolpen igjen. Ser det om igjen her. Bang, sier det der. Og ballen treffer stolpen og triller langs streken omtrent. Nei, det var synd at ikke vi får uttelling på de sjansene der. Ser det her, ja. Er nære på. Skulle vi hatt en mann der, så hadde det stått uavgjort igjen. Inn i feltet igjen. Åh, men det var vel offside. Linjemann står og vinker allerede. Og nok en gang får Øygard annullert skåringen. Vi kan se det igjen, at han er offside der, ja. Og den er grei. Det står fortsatt 2-1. Og så er det innbytter Skålevik som kommer seg rundt keeper her. Åh, han skårer et flott mål. 16-åringen. Som ble byttet inn her på slutten, og det står 3-1, og da er vel seieren sikret for heimelaget, vil jeg tro. Ser det her. Ja, han gjør en fin jobb der, og så kommer han litt skjevt på mål, men han klarer å putte ballen i mål med venstre fot, og det står 3-1. Så passerer vi 85 minutter. Det er bare 5 minutter igjen å gjøre det på for Valdstrandvik. Det skal vel litt til. Nok en gang, høy ball inn i feltet, og det er... Og det er 4-1, og det er nok en gang 16 år gamle Steffen Skålevik som putter ballen i mål. Ja, en liten Golgetter-spire her altså. Og det er det 6. målet for sesongen, og han er vel helt i toppskårer-teten i 4. divisjon. 16-åringen. Nå er vi på overtid, og Øygard. Lang ball frem igjen, og er vi fra ute, keeper ute der, og det er faktisk skåring igjen, ja! Her er det 5-1, nå går jo alt i mål! Og Trude eller ei, det er nok en gang innbytter Skålevik som putter ballen i mål. Og det er hat-trick på 7 minutter for Steffen Lie Skålevik. Da er det vel ikke mye igjen her. Ja, der er det slutt. Og Øygard har hatt en fantastisk sluttspurt her på Straume Idrettspark. Og banket inn 3 mål på de siste 10 minutterne. Og det står 5-1 til slutt. Årets første tap kom altså her på Straume Idrettspark. 1-5 tappte vi for Øygard. Og Jo Solberg, din umiddelbare kommentar etter kampslutt her. Nei, i dag tappte vi for et bedre lag. De var mer aggressive enn oss, kjørte høyere tempo enn da vi klarte. Jeg føler vel egentlig at de ikke er så gode da. Altså, de er gode, men vi er litt for feige i måten vi er ute på banen i dag. Det er for få som vil ha ball. Vi så jo egentlig i første omgang at det var et helt annet tempo i denne kampen enn det vi har vært borte i før i år. Ja da, det er ikke tvil om. De skaper jo, bøtte og spann med sjanser på oss. Vi også skaper jo en del sjanser. Ja. Har 2-3 på stillingen 1-1 og 1 på 2-1 til deg. Mm. Hadde vi fått den 2-1 i tverleggeren da, så kunne det gått litt annerledes, for vi var godt på vei inn i kampen i en god periode i annen omgang. Rett før, ja, på 1-1 der, så hadde, var vi faktisk på styrte kampen. Og... Ja, da var det jevnet seg ut. De var på vei til å kjøre seg litt, litt tomme. Ja. Men når de fikk 2-1 og de fikk 3-1, så da dett vi totalt. Og da, det er ikke bra, synes jeg. Da. Nei, men vi har jo i utgangspunktet så stiller vi jo et lag i dag med flere sentraler på skadelisten, og så får du en par til i andre omganger. Og da blir det vel stallen litt tynn. Ja da,
Men det er sånn som en del av gamet da, og vi visste at ikke vi hadde mer av folk enn vi trengte. Ja. Så, men det var litt sånn at det hadde ikke hatt sånn stor betydning hvis det hadde vært mot et dårligere lag, kan du si. Sånn. Nei. Så, men har du oversikten på de som er skadet? Er det håp om å få dem tilbake til neste kamp? Ja, det bør det være. Eller det lyt vi har. Ja. Så enkelt er det. Eller skal vi få bygd det til folk? Ja, du har noe. Jeg har noe sko, og du ja, har sko. Så, skal alltid ordne noe, skal du si. Ja, da. Så jeg er litt skuffet over at vi dett sånn i sammen, da. Ja. Det synes jeg. 5-1 var litt i overgang. Ja, det synes jeg. Men altså, det var vel kanskje ikke 5-3, sånn sett. Altså, ja, det er jo da sånne resultater pleier å være her ute. Så. Ja, da kunne jeg. Men jeg, sant, altså på dødball, der har jo vi vært fantastisk gode i hele år. I Are slår allikevel en god del gode dødballer i dag, men vi er ikke sånn på hugget som vi pleier å være inne i feltet. Og da, men Øygaard er jo sterk i luften bak. Nei. Ja, de har ryddet. Er det viser for svake, mener du? Ja, i dag er det da. Ja. Altså, jeg synes de gjorde mye feil bak, jeg, egentlig. Men også vi har klart å straffe i tidligere kamper. Ja. Men bevares, de var gode, og de kjente å være i toppen, det er ikke tvil om da. Ja, nå er de vel avpoeng med oss. Ja, de går jo forbi på målforskjell og innbyrdes oppgjør og alt dette. Alt dette da. Men vi er litt ikke bare brettet opp armene og reiser oss igjen. Vi har 3-4 tøffe kamper framfor oss nå. Ja. Skadelisten til Johan er altså begynt å bli lang, men et lyspunkt er da. Tilbake fra skade nå, Remi Helland. Ja, det er jo tilbake. Ja. Men det var ikke rett til ikke på i dag. Nei, det ble tap i comebacket. Ja. Men du har jo vært vekk lenge. Hva er det som har feilet deg? Det har vært skade i nakke og rygg. Nakke og rygg, ja. Fra fjorårssesongen, det? Ja, Osterøy-kampen. Osterøy-kampen i fjor. Åja, i treningskampen. Ja, treningskampen, ja. Men hvordan var det tempomessig ut på her i dag, da? Jeg kjenner jo at jeg ikke er helt plass enda, men kommer det. Du blir jo kastet til Ulvan i dag. Det er jo det laget vi har møtt som har vært mest temposterk i år. Ja, det er deilig å være tilbake. Det er veldig deilig. Ja, det er flott. Now the hurt.